Utrolig bra timing her I påskeværet, fremdeles Bjørn Inge. Ja, det det. Kalle, vårværet skulle jeg til å si. Ja, det litt tidlig å si det ennå. I Trøndelag så det snø, det full vinter, og det meldt I ukesvis ja. Ut april. Sånn det bare. Sånn det å være trønder. Fint det. Vi tenkte å ha en sånn... vi tenkte å ha litt sånn covid-fri, ja. Vaksinefri aften her. Ta og prate litt om valget fremover, ja. For det jo egentlig det... Hvis vi ser borti fra all det galskapen som foregår nå, som ikke skulle ha foregått, så egentlig det folk skulle ha begynt å snakke om da. Selvfølgelig. Det egen normalt skulle jo her ha vært en kjempevalgkamp. I staden så det en covid-diskusjon som foregår, som tar veldig mye fokus, som skjuler veldig mye politiske vedtak, og det synes ikke vi noe mye om da. Så jeg veldig takknemlig for at Alternativ Media tar meg inn og lar meg få lov til å snakke politikk. Ikke bare sykdom da Nei, akkurat Skal vi gå og hoppe rett på da vi, Siden det politikk, valgkampen har begynt Alliansen det For først kan jeg spørre Hvorfor det Alliansen du stiller for? Jeg stiller for Alliansen Fordi at Alliansen det eneste Frikandidatspartiet Og det skal jeg forklare litt. I alle politiske partier, der har de en nominasjonskomité som vedtar hvem som skal få være her og hvem som skal få være der. Så dem du stemmer på, som står på listene til Arbeiderpartiet, Fremskrittspartiet, Høyre og alt det der, det er kanskje ikke folkets valg. Det partiet sitt valg. Men grunnloven I Norge og systemet I Norge, det forteller oss at vi skal være ombudsmenn for hele folket, og hvis vi skal være ombudsmenn for hele folket, da må vi være valgt av folket, for folket. Og det kun Alliansen som ringer deg og sier uten at, altså jeg jo ikke engang medlem I partiet Alliansen, ikke sant? Jeg en fri kandidat, jeg enig med masse folk I Alliansen som står på lista, og vi jo enige om en politikk. Det jo ikke sånn at alliansen så veldig forskjellig fra nord til sør. Men I Trøndelag her nå, så har jeg den samme politikken som jeg hadde før jeg ble kastet ut av demokraterne. Samme politikken som jeg ville diskutere med Fremskrittspartiet før jeg ble ekskludert der. Og det Hans-Jørgen så I meg, det var en ombudsmann som kan representere folket og som kan være folkets mann. Fordi vi har ikke lenger folkets menn på grunn av de her nominasjonskomiteene og sånn, så har vi kameratenes menn. Det så nominasjonskomiteer og sånne ting, de stiller seg mellom folket og kandidatene Riktig. Som skal på Stortinget. Det derfor kanskje vi har 169 nøyaktige globalister på Stortinget. Ja, fordi at de tjener ingenting på å være individuell. De tjener ingenting på å være folkets mann. Fordi da blir de nominert neste gang det skal nomineres et nytt menneske. Det kun I alliansen. Du kan være deg selv hele tiden. I 4 år på Løvebakken kan du være deg selv for alliansen. Og du kan være for folket, av folket. Og du kan stole på at det du er. Skal jeg ta en kommentar med en gang? Ja. Det virker som hver gang det snakker om alliansen, ikke hver gang, det veldig lite når vi snakker om det på alternativ medier, men det dukker opp liksom ellers. Her en kommentar, står det. Nazister og voldsrasister. Ja, altså... For, det forstår for hans egen regning. Synger jeg igjen? Nei, er du gær? Står du for noe sånt? Eller? Jeg har aldri gjort det. Han kan gå inn på Bjørn Inge Johansen på YouTube, og så kan han gå gjennom de timene med YouTube-filmer jeg har sendt, og fortelle meg en gang. Jeg har det nærmeste jeg I hele tatt har nevnt innvandring og sånne ting, for jeg smart nok til å skjønne at det UDI som problemet. Jeg kan ikke begynne å klandre dem, og så har jeg lyst til å si en ting til dere som prøver å gi oss det nazist-stempelet. Det sto en fyr fra Kongo på døra mi. Han selgt bøker for kirkens nødhjelp. Han hadde en dritgammel Audi som lak bensin, og det regnet ikke med måte. Det var 3 varmegrader ute I Trøndelag. Så sier jeg til han, så lenge du selger bøker her I Trøndelag, her I Ulkdalen, der jeg bor, så skal du få bo hjem til meg. Du skal få bo gratis, du skal få ete av maten min, vi skal gå gjennom bøkene som jeg har om vår kultur, vår kulturarv og alt det her. Og han bodde der, fantastisk mann, fra Kenya var han var ifra, og har fortsatt kontakt med han på Facebook. Og den her slaven for kirkens nødhjelp da, fikk ikke noe hjelp av Arbeiderpartiet,
fick han blev inte tagit in I Arbeiderpartiet sitt hus. Där blev han bara sent vidare. Høyre sitt hus, där blev han sent vidare. Det var 3 till 10 varmegrader och pissregn och han hade en dritt Audi som låg på bensin och så vågade de och kall mig för rasist och så blev jag I tillägg uttänkt av politiet då för jag har ju sagt ifrån om att Høyre, Fremskrittspartiet, Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Rødt Miljøpartiet De Grønne, de har godkjent fascistøksa I politidekanen. Og når jeg laget den filmen, så fikk jeg jo et kjempeproblem. Jeg blir jo rett og slett forfulgt av politiet etter det. Så jeg synes det Men har ikke gått litt sånn inflasjon I dere ja. Grepene her? Altså, ja, det har gjort det. Det som, de har ikke noe annet. De som kritiserer ja. Hele regimen av myndighetene, da du uang. Altså, da du så, nazist, om du så mot vaksine, til meg, har vi merket ja, siste? Til og med hvis du mot vaksine, ja, eller... Hvis du for immunforsvaret ditt. Ja, hvis det for mye koronatiltak, ja. Nazist, altså det må kobles ja, på en måte. Og det her går igjen... Så vi bruker ikke mer tid på hans dritt. Vi må gjennom det, virkelig. Jeg synes det litt bra å gå gjennom det her, fordi at NRK jo pådriveren bakom her. Det jo NRK, TV 2, og spesielt politikere på Rødt da, I rød side da, altså på venstre side, Arbeiderpartiet og sånn der, de prøver å kjøre der nazikortet, og nå driver de å kjøre på med Utøya og sånn, men la oss ha det klart, Brevik var frimurer, han ble nynazist, halmet ut I rettsaken, og altså, jeg tar jo all avstand fra all nazisme, all fascisme tar jeg avstand fra, det derfor jeg politiker, fordi fascisme og nazisme, skjønner du, Det noe helt annet enn det de fremlegger det som. De legger frem det som at du rasist, men hvem det som rasister da? Altså, se hva de skriver om oss. Altså, se hva de skriver om vaksinemotstanderne I landet her. De skriver jo at de gjerne vil sende dem på en øy. Hallo, hvem det som hvem det som rasisten her? Hvem det som fascisten her, ikke sant? Polarisering så, legger dem opp, det ganske ja, jeg ikke skylder dem på. Nei, bruker ikke mer på. La oss ikke bruke så mye tid på heller, det. Vil jeg snakke Men jeg har lyst til å snakke litt om hva Alliansen vil gjøre. Ja. Og det Alliansen vil gjøre, vi jo et grunnlovsparti. Og grunnloven paragraf 1 sier jo helt klart at Norge et selvstendig, uadskillelig rike. Og det den loven vi har ønsket å leve etter paragrafen. Det her vil jo ikke andre diskutere, fordi de jo opptatt av å få seg arbeid I EU og arbeid I FN og alt det der. Kom litt lenger ja. Hit og får bildet sin del. For jeg tror folk vil se deg I stedet for meg, tror jeg poenget. Vakker mann du og Ronny. Nei, så det alliansen har som felles mål, det at grunnloven skal oppnås. Trygghet for arbeid, trygghet for by og land hand I hand. Alt det her som de nå har gått ifra, som var bra arbeiderpartipolitikk under Gerhardsen, som var bra arbeiderparti under Berntsen. Alt det her har de nå hivet på båten. Nå du enten rasist, eller du skal inn I en global verden. Og det fokuset, ikke sant? Og det her alliansen drittlig. Ja. Vi mener at Norge... Vi må først ordne Norge. Vi kan ikke ha Norge full av selvmord, krybbedød og masse sånne ting som bare går og blinde som ikke får operasjon. Vi kan ikke ha det. Vi må først prioritere Norge. Så må vi stramme opp de elementene I samfunnet som hindrer at nordmenn kan bli all they can be. Og det hovedmålet til alliansen at Norge et uadskillelig rike. Og så synger vi I nasjonalsangen Brødre vi tre, ikke sant? Nå vi jo 5, vi Island og Finland jo også med, men det tre konger av 5 land. Og det skandinaviske samarbeidet, det mener vi en trygghet. Mm. Vi mener ikke at vi mener ikke at det blir en proteksjonistisk politikk. Vi mener det blir en veldig betryggende politikk, og spesielt nå som våre kroner under så stort angrep ifra digitale penger, Altså, hvor tror du Arbeiderpartiet har tenkt å gjøre med alderspensjonen din når alle sammen går over til bitcoin, eller til Numero, eller til Kina-digitalvaluta? Hva hjelper det da å få utbetalt trygd I norske kroner, når norske kroner nå ikke blir noe verd? Når det ikke eksisterer, ja. Den kommer knapt til å, eksistere, men det blir som russiske rubler under slutten av kommunismen. Mm. Ikke sant? Og på den måten så fjerner de seg fra det fantastiske jobben som Berntsen gjorde, nemlig det å skape arbeidsmiljøloven, ansettelsesvern, og det med å beskytte norske folk på norske arbeidsplasser.
I stedet så har de nå blitt arbeidssøkere for internasjonale konsern, mm-hmm. og du ser at politikere fra Arbeiderpartiet, Høyre, Fremskrittspartiet og alt det her, de flykter nå, de har en sånn bijobb som et eller annet i en eller annet internasjonale foretaket. Mm. Ikke sant? Og så begynner jeg å lure på, altså hvis du ikke har hatt din politiske karriere, hadde du da hatt jobb i Shell? Hadde du da hatt jobb i internasjonal fiskeindustri? Hvor har du hatt jobb enn da, ikke sant? Hvis du ikke har gått springbrettet mellom å bedra ditt eget folk, som jeg vil si da. Nå har du snakket veldig fint om Arbeiderpartiet, eller Berntsen, hva ja. De bygde opp av den tryggheten her, ja. Og med kanskje fagforeninger, LO, som fundament, hvorfor har de plutselig blitt superglobalister? Altså, jeg merker ikke noen motstand mot LO. Fordi de vil ikke bli kalt nazister og fascister. ja, LO vil ikke bli kalt nazist og fascist av Jonas Gahr Støre. Derfor så gjør de som Jonas Gahr Støre sier. De sier ja til globalisme. LO har ikke budsjett til å kjempe imot oligarkifolk fra Russland. De har ikke kapital til å kjempe imot milliardærer fra Amerika. Altså, Bayer, som har kjøpt opp Monsanto nå, for eksempel, som er mest kjent for meg, som er veldig opptatt av selvforsyning og økologisk mat og frihet innenfor by og land hånd i hånd. Og de bruker mer på reklame enn hele landbruksbudsjettet i Norge. Og da hjelper ikke at Senterpartiet sier «Ja, men vi skal kjempe for at bønderne har det bra». De kommer ikke til å få til det så lenge de sier ja til en FN-styrt verdensorden. Fordi at den FN-styrte verdensorden forholder seg til markedsøkonomiske, globalistiske regler. De forholder seg ikke til ansvaret for norsk grunnlov dem. Det driter vel Bayer og Monsanto i. De bryr seg ikke noe om det i det hele tatt. Så hvis vi skal forsvare det, så må vi forsvare det på lik linje som Berntsen forsvart arbeidsfolket i sin tid med å lage arbeidsmiljølov, oppsigelsesvern, og det de kaller proteksjonisme. Jeg kaller ikke proteksjonisme, jeg kaller det sunn fornuft. Ja. Jeg mener det er ikke rett å selge ut fisken til Europa. Jeg mener det er, altså, den her byttehandelen om fisk og kjøtt, altså, så lenge det er norske fiskere som fisker fisken, og sånn, da er det en innenfor diskusjon. Men når de begynner å diskutere at trålere fra Belgia og Nederland og Tyskland, det har ikke vært feil at de har fisket opp fisken sin. Nei, altså, hvorfor er det så forferdelig proteksjonisme hvis det er europeiske land som, eller folk innenfor europeiske land som har lyst til å fjerne seg fra EU da. Ja. Flesteparten av verdens land, de er jo ikke med i EU. Nei, hvorfor er det ikke proteksjonisme og nazisme og alt når... Men for eksempel, EU er bare et skalkeskjul for en FN-styrt verdensorden. Ja. EU er en prøveordning for den her verdensorden, den her som Stoltenberg jobber for, da, den FN-styrte verdensorden, Agenda 21, Parisavtalen. Så det er Parisavtalen som er målet. EU er bare springbrettet, og det er derfor England går ut av EU med god samvittighet nå. Ja, det gjør da ikke noe av det. De skal da inn i en FN-styrt verdensorden, der euroen kommer til å gå rett i dass, like som norske kroner, svenske kroner, danske kroner, hvis ikke vi passer på noe. Hvis ikke vi følger med nå i det her valget som står i 2021, så blir det for sent, for det har gått for langt, prosessene har gått for langt, og da er det plutselig en dommer fra Belgia eller Frankrike eller noe sånt da. Ja, sånn er ofte noe å få si det sånn. Ja. Men vi tar en sånn kjempekjapp reklame, og ja. Så tar vi et spørsmål til et bra, litt langt spørsmål, relevant til deg etter det. Ja, kjempefint. Vil du ha en tuff, tredimensionell lampa som passer just ditt hem? På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som är designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ge bort den i present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu. Ståle Myhre spør ikke kun alliansen, sikkert en kommentar til noe hadde sagt, ikke kun alliansen, hvorfor ble du kastet ut av demokraterne? Vi jobber for folket imot EU og EØS. Gjennom grunnloven er vi sikret ytringsfrihet, trosfrihet og forsamlingsfrihet. Norge skal være et selvstendig og uavhengig rike, basert på de verdiene vi har fått gjennom vår kristne kulturarv og humanisme. Det kan du svare på.
Det kan jeg svare på. Jeg ble bortvist fra demokraterne gjennom en personkonflikt mellom Svein Otto Nilsen og meg. Fordi jeg ville fokusere på nei til det Vidar Kleppe kalt Skvaller 21, eller Agenda 21, da, som det heter. Og det var ingen I demokraterne som tillot meg 2012 å gå ut I valgkampen og si det her må vi kjempe imot, det her må være vår valgkampsak. Og I det øyeblikket jeg begynte å snakke om Ikli, det var I kommunevalget, og I det øyeblikket jeg begynte å snakke om at vi må gå hardt ut imot Ikli, som et offentlig, hemmelig organ I kommunen din, som reiser overalt I hele verden og med på de her møtene som tenk globalt, handle lokalt. Og det kalles Ikli, og kommunene, din kommune bruker dine skattepenger på å sende sine folk rundt omkring over hele verden, og med på sånne klokklokklag der de snakker om hva skal vi innføre nå, skal vi innføre vaksinepass nå, eller skal vi gjøre det senere, det har jo blitt veldig aktuelt akkurat nå, skal vi innføre kameraovervåkning nå, eller skal vi gjøre det senere, når skal vi presentere skippen, jeg vet at den, skippen, for lenge siden, og når jeg tok opp det med ledelsen, jeg var jo politisk nestleder I Demokraterne, så var det ingen I demokraterne som hadde noe særlig sansen for at jeg helt på å rota med dere der. Den utgaven av Agenda 21 som jeg har utskrevet hjem til meg, den skrevet ut på kontoret I Kristiansand til demokraterne. Så det jeg har opplevd I demokraterne at demokraterne driver med arbeidssøknad til folket. De sier vi skal høre på dere annethvert år I kommunevalget, og vi skal høre på dere hvert fjerde år I stortingsvalg. Så annethvert år, da skal vi lytte til folket, og vi skal være antiglobalister nå da, som helt nytt for meg. Jeg fikk jo ikke lov til å være noen antiglobalist når jeg var medlem I demokraterne. Ja, ikke sant? Og så det inntrykket jeg fikk, og som kritisert, det var at, hallo, et politisk parti ikke noe sysselsettingskomite. Et politisk parti ikke noe luksussosialstønadssystem. For folk med lavt eller middels politisk engasjement. Og da tror jeg heller du må spørre hvorfor I all verden ble demokraterne splittet når dere først kom inn og hadde makt. Dere rakk jo knapt å komme inn I fylket før dere mistet halvparten av dem som gikk inn. Og hvordan tror du det blir de folkene fra Fremskrittspartiet som dere skryter av at dere har fått nå? De har stemt for Agenda 21 hele tiden, og nå skal de plutselig være imot noe. De har fått... 100 000 av kroner I året for å beskytte norske folk og den norske grunnlov. De har aldri benyttet seg av den anledningen tidligere. Så gi meg en god grunn til hvorfor jeg skal tro at dere det nå. Altså, hva det som har skjedd I demokraterne som gjør at en mann som går rett fra Stortinget og globalist, plutselig har blitt antiglobalist nå? Det altså, jeg ser det Donald Trump-tilhørigheten og tilhengeskaren, hans iblant jo, og jeg ser også retorikken til Donald Trump. Mine damer og herrer, den retorikken, den brukte jeg hos demokraterne I 2012, og fikk på pokeren så det sang for det. Så ikke kom nå og still sånne spørsmål da. Ikke sant, du kan bare gå inn, hvis du med I demokraterne, så kan du gå inn på sentralstyret, så ser du vedtaket selv. Det protokollført av sekretær. Vi tar en fra Lilian Trolje. Ja. Troli. Ja. Etter den nye pensjonsloven det null igjen til noen etter man 80 år. Det har jeg ikke satt meg inn I. Det der skjer jeg for meg. Det noe I de gate. Ja, det der som gjør meg så hakk forbannet. Ikke bare drive dem nå og legge forholdene til rette for hyperinflasjon. Altså bare se på matvarene. Jeg skal gi dere et lite eksempel. Nå går de ut og skryter av, vi har økologisk havregryn på tilbud. For du kan få kjøpe det på tilbud på Kiwi til 24,90, ordinær pris 30 kroner. Den kostet 15 kroner for 2 år siden, folkens. For 2 år siden kostet den samme posen 15 kroner. Så det her en hyperinflasjon. Og de skjønner at vi kan ikke gå ut og si at nei, etter du 80 så får du ikke noen pensjon. Så her kommer de og sier, nei, vi skal forlenge det, og vi skal jobbe med å forlenge det, men hva hjelper det når pensjonen blir så liten at hyperinflasjonen har spist opp kapitalen din. Du får fortsatt 250 000 I minstepensjon, men 250 000 kroner kommer ikke til å være verdt noe. Ingenting.
du får knappt betalt for din kommunale bolig. Fordi 250 000, fordi boligen nå har blitt interkommunal, og gjennom det her internasjonale tilpassningsgreiene som også kommer gjennom ICLI, så har de nå selskap som kommunen betaler for når det går galt, og så tar de ut høyt aksjeutbytte når det går bra. De tar seg ut store lønninger, og de har firmabiler og firmatelefoner og alt det her. Og alt det her er skjult, like en som vannverket i Romerike. Og det finnes ingen beskyttelse imot det her annet enn å stemme på oss som har skjønt det. Og jeg tror en del folk i Demokraterne vet også om det her. Partiet De Kristne har en del folk som vet om det her og som ser de her farene. Så jeg tror det finnes folk ut der å stemme på i år som kan forhindre hyperinflasjon, verditap i form av at kapitalen stikker av til bitcoin og digitale penger, ikke sant? At de gjemmer unna fellesskapet da. Og det her hører ikke jo at en eier snakker om på NRK. Nei, han snakker om at vi kan ikke ha så mange på sosialen. Vi kan ikke ha så mange på trygd. Og hvis jeg kan få lov til å ta en liten en på det, Ronny, om det går greit. Kjør på. Altså, 250 000 i uføretrygd eller pensjonstrygd. 250 000 kroner, det går da til husleie, ofte i interkommunale boliger. Det går til strøm og kraftverk. Det går til den lokale kafeterian, kanskje en sydentur i året. Det er kanskje det de har råd til. De som har 250 000 i uføretrygd, 250 000 i sosialtrygd, 250 000 i attføring, kanskje de har 300 000. Uansett, så er det så lite penger i dag det, at alle de pengene, de går i momshjulet. Det er all av de 250 000, så har de da 32% skatt, og så har de 25% moms, og så må de ut og være sosialt, så de legger igjen penger på den lokale kaféen, og holder den i gang, og er med på det, og så sitter de rike og sier, nei, vi må skru ned formueskatten, ja, bitcoin, vi må kjøpe mer bitcoin, ikke sant? Og så sier jeg, ja, hvem skal være med på det her? Fordi det er jo ikke penger som gagner folk, det er penger de bruker i utlandet, det. De her 700 000 kroners folkene, de bruker ikke penger på lokalkaffe, sett på arbeid og gratis kaffe om dagen. Og så når de er ferdige med det, så drar de til utlandet på ferie, så legger de igjen pengene i utlandet. Så jeg vil ha en god forklaring fra våre kolleger på høyresiden over den her fattigdomsrasismen som har oppstått. Og den fattigdomsrasismen eksisterer også i Demokraterne, og partiet De Kristne har heller ikke gitt inntrykk for ennå at de har lyst til å gjøre noe med det. Kanskje hører dere på denne diskusjonen her nå, og det gir noen gode ideer. For dere må huske på det, at det er de fattigste iblant oss som gjør at du har en lokalkaffe, at du har de her tyttebærjentene på tunet som serverer fisk og alt mulig, ikke sant? Eller blåbærjentene, eller jordbærpikene. Jordbærpikene, ja. Men du vet, litt kort inn i forklaringen, for da får vi flere spørsmål. Ja, vi skal gjøre det, jeg skal prøve. Dette her er kanskje litt sånn godt spørsmål, synes jeg, fra Lilian igjen da. Hvis jeg skjønner ikke hvordan noe politisk parti skal kunne gjøre hva de kan gjøre på Stinget da hele systemet er bygd på en løgn. Ja, det er sant. Så hvordan mener du at noen kan gjøre noe med deg? Hvordan kan du, Alliansen, gjøre noe med det, jo, vi må, det noe vi må, systemet i seg selv? Ja, fordi at systemet i seg selv har blitt en løgn, fordi at de ikke søker ikke imot common law. De søker imot en FN-styrt verdensorden. Fokuset er helt feil. Men hvis vi får inn folk som poengterer grunnloven, for grunnloven i Norge er veldig bra, sånn at den har alle frihetene innen common law, landets lov. Ikke sant? Og ved å poengtere at de har ikke grunnlov, det er grunnlovsstridig å begynne å ta vannets lov og bruke den i landet. Det er landets lov som gjelder, altså common law. Mm. Og den eneste måten å få gjort noe med det på, det er i hvert fall å få noen inn på tinget som vet om det er problemet og som tar det på alvor. Det verste du kan gjøre, det er å stå på utsida av Stortinget og protestere imot, for det bryr de seg katten i. Husk på, jeg var med og samlet inn 5000 underskrifter barnevernet. Vi krever gransking av barnevernet. 5000 underskrifter ble levert av meg
personlig til sammen med alle de herrene I 3. mai. Vi krever granskning av barnevernet. Vi leverte de underskriftene inn på Løvebakken til Fremskrittspartiet som da hadde ansvaret for det departementet. Hun tørka seg I revva med dem, kjørt på videre, og I etterkant vi dømt i sak etter sak Norge nå dømt for brudd I barnevernet. Mm. Så la meg si det til dere som ønsker common law. Eneste måten å få common law på, det at vi som vet om common law, kan om common law, og som vet forskjellen på landets lov og havets lov, vi som vet forskjellen på det, vi må få komme inn på Løvebakken. Hvis ikke vi krangler fra innsida på det bygget der, så kommer ikke jeg til å hjelpe. Jeg har selv vært med og levert 5000 underskrifter. Fremskrittspartiet tørka seg I revva med dem. Og life goes on. Det var ingenting som skjedde I barnevernet. Det var ingenting som skjedde der. Så hvis dere vil at noe skal skje, da må dere få inn nye folk. Hvis jeg oppfordrer deg til et valgløfte nå. Ja. Hvis du kommer inn. Og så det som har forarget meg noe enormt det siste, det at det, ta for eksempel Marrakesh-avtalen som et godt eksempel. Der har de suttet og snakket I stillhet I Stortinget, de 169, og det kom ut, ble kjent offentlig, kom I debatt når avgjørelsen I praksis tatt. Kan du lov at hvis at du blir blant de 169, at du sier fra til folket hva som foregår, sånn at vi kan bli med I debatten vi også? Jeg skal garantere deg, det derfor jeg blir kastet ut av alle andre partiene, fordi som den gamle ordføreren I Orkdalen sa, fordi det var mange som spurte hvorfor samarbeidet dere med Johansen I stedet for å personforfølge, så svarer ordføreren at ingen vet hvor haren hopper, og det har med at jeg har ingen rett. Når jeg din ombudsmann, skjønner du, så det du som min arbeidsgiver. Og hva tror du arbeidsgiveren din i selskapet du jobber I har sagt, hvis den har kommet til og sagt, du, hva har vi tenkt å gjøre med det her problemet? Og så sier hun, nei, vi gutta skal snakke litt ved nå, så du får bare gå på kontoret og sette deg, og så skal vi komme tilbake til deg senere. Når vi har funnet når vi har bestemt oss. Når vi har bestemt oss, ikke sant? Altså, det ikke kommunikasjon. Så det har dere mitt evige løfte på. Jeg la ikke ut fascistvideoen, fordi det var tøft. Jeg la ut fascistvideoen av politiet. For jeg skjønte jeg fikk konsekvenser. Jeg skjønte jeg fikk skrubb. Og jeg skjønte politiet kom til å bli dritforbannet når jeg la ut filmen om at jeg, og avslørt at de fascister. Og Tor Willy Anundsen var justisminister den gangen. Den eneste justisministeren som noen gang har svart meg ærlig. Han sa... Fascisme det politiske rettesnora som vi ønsker å følge I Norges land. Jeg vil ha fascismen ut av politiet, jeg vil ha fascismen ut av domstolene, og jeg vil ha fascismen ut av Løvebakken. Jeg vil ha en åpen og en ærlig ting, den skal ikke komme på. Og hva blir det av media da? Så apropos fascisme, så spør jeg, hvordan stiller dere til tvungen vaksinering? Du gal, mann? Du, altså, ikke, vi måtte innom det. Nei. Altså, aldri kommer jeg til å tvinge et menneske til å innta noe I sin kropp som det ikke inntar frivillig. Og det blir ikke aktuelt med noe vaksineringsstøtte fra min side før noen setter seg ned og sier ja, jeg tar det fulle juridiske ansvar for det her produktet. Mm. Tenk deg selv. Hvis at du skal bli tilbytt en vaksine, eller la oss si du går inn I en brukbilsjappe, og så kommer selgeren av brukbilen og sier, ja, men brukbilgaranti det ingen som vil stille seg juridisk ansvarlig for. Så brukbilgarantien, den får ikke du. Den her bilen, den må du kjøpe rett og slett under bordet og ut portengaranti. Har du ville kjøpt en bil av en sånn selger? Nei, men hvorfor vil du ta en vaksine av en sånn doktor? En doktor som ikke tar juridisk ansvar for eventuelle problem. Som oppstår I kjølevannet. Og altså, det blir for dumt for meg. Og det betyr ikke at jeg vaksinemotstander. Jeg tok selv poliovaksine på nytt igjen, rett før jeg her brøt ut faktisk. Jeg tok poliovaksine januar 2020. Tok jeg poliovaksine. Og I tillegg så bruker jeg jerntabletter, jeg bruker bjørkesaft, jeg bruker C-vitaminer. Snakk med en homeopat hva du skal gjøre for å ivareta immunforsvaret ditt, inntil I det minste noen juridisk ansvarlig for produktet du putter I kroppen din. Altså det det minste han kan forlange,
av et menneske som skal putte stoff inn I kroppen din, at de tar juridisk ansvar for det stoffet de putter I kroppen din. Ikke derfor vi mot narkotika. Ikke derfor vi sier du kan ikke kjøpe heroin på gata, du gal. Du vet jo ikke hva som I heroin. Men gå og ta en vaksine. Ingen vil ta ansvar for den heller. Og hvor blir det av My Body, My Choice? Ja, ikke sant? Og det alliansen. My Body, My Choice. Og her det vi politikere som har legget forholdene til dette. Og hvorfor har ikke Stoltenberg kommet ut og sagt dere må ete eggeplommer, dere må drikke D-vitaminmelk, dere må ha I dere C-vitamin nå mens dere venter på vaksine. Hvordan ombudsmann det som går rundt og sier nei, vi har bare en løsning, det shipping, vaksinepass og vaksine. Det den eneste løsningen. Alt annet Hitler. Alt annet nynazisme. Ikke sant? Og det blir for drøyt for alliansen, fordi vi der for folket, og hvis at folk velge, om det så skulle være å velge noe dumt, så må han huske på hele tiden at det lov det også. Og vi må gjøre det beste for å forsvare det. Det ikke ulovlig å gjøre dumme ting. Ikke sant? Altså, det må jo være opp til folk selv å gjøre dumme. Jeg synes det dumt å drekke seg full og pul og bli gravid. Ikke sant? Men de får det abort for det. Ja, da my body, my choice etterpå. Sant? Ja, da det my body, my choice. Ikke sant? Men når det gjelder en vaksine, hvis du går ut og treffer på en spennvill doktor med sprøyta I hånda, da ikke my body, my will. Og det der kanskje litt på litt ekstremt, men jeg håper dere forstår hva jeg mener, og jeg håper jeg har svart på spørsmålet. Det gjør det. Vi tar en kjempeliten pause. Ja, vi gjør det. Hva det? Kjempeliten. See you later. Peace and love, people. Det gjengen der. Sugar soap gjengen der. Searching for
Helt fantastisk. Sugar Soap der, som vi har funnet på, som det bare vi som spiller, tror jeg, hele verden. De har den sangen der, jeg har spilt 42 ganger på YouTube, og de har 15 abonnementer. Lik og full Sugar Soap på YouTube. Ja, bra. Veldig bra. Det et spørsmål her. Jeg synes hun, enda tror jeg Lilian synes hun har veldig bra spørsmål på nytt igjen. Hun følger opp til det som var I sted. Hvor mange må man ha på Stortinget, etter din mening, før du tror det kan ha noen påvirkning på systemet? Du for direkte folkestyre og folkeavstemninger? Da kan du ta hele den I en jaffs. Det kan jeg gjøre, vet du. The more the merrier det korte svaret på hvor mange må være der. Altså det flere, det liker. Har en flertall, så får en forandret det på første seks månedene han her. Det vel lite sannsynlig at common law tilhengere har kommet til å komme inn. Jeg håper alle sammen som har trua på direkte demokrati stemmer på oss I alliansen, for vi lever jo direkte demokrati I praksis, og vi håper det kommer til å utvise seg videre. Så har jeg et forslag til, som jeg har foreslått. Det en av grunnene til at jeg fikk fyken I FRP. De synes ikke det var en god idé. Demokraterne har vedtatt det på landsmøtet sitt, og det et forslag som jeg kom med også I rundt 2012, og det at for hver 10.000 innbyggere så må vi ha et folkevalgt verneombud. Vi må ha et verneombud som kan anonymisere dine problem. Vi må ha et verneombud som kan ta imot dine klager, om det på politi, barnevern, skattevesen, domstoler. Og så må vi fjerne de politisk korrekte ombudene. Sivilombudsmann bare en nikkedokke for politisk korrekt. Hvis du skriver en klage til sivilombudsmann som beviser at her har havets lov gitt en politisk korrekt dom eller avsigelse I en sak, men grunnloven I Norge, den sier at det du som har rett, da tar sivilombudsmannen og omskriver det her med babbel og jiddisch, og så går hele saken din opp I kok. Det samme gjelder pasientombud, spesialenheten for politisaker, det blir en litt annen sak, det skal jeg ta senere, men I hvert fall så vil vi kjempe for Hvis vi kommer inn på Løvebakken, vi vil kjempe for at per 10.000 innbyggere så må vi ha et folkevalgt verneombud. Det verneombudet vil da ta imot meldinger om korrupsjon, meldinger om overgrep I barnevernet, og de vil ha ressurser til å gå sak mot staten. De kan heller ikke ha kontor I offentlige bygg, fordi de skal ikke sammensurres med de offentlige bygg. Og de kan stille sånn, sånn at du som privatperson kan stille opp og si jeg vil være verneombud for de 10.000 naboene jeg har. Og så velges det, også hvis du vinner det valget da, ved hvert kommunevalg velges det for hvert fjerde år, velges det da en ny igjen. Og hvis du vinner det verneombudsvalget likens på arbeidsplassen, for det jo ikke rettferdig at bare folk som har fast arbeid skal ha verneombud. De som ansatt på de her EU-tilpassede vikarlønningene, det folket som har strøjobber, folk som ikke har jobb, folk som trygda av enhver grunn, de har ikke noen verneombud, de som ivaretar deres rettigheter, så de er sitting ducks for korrupsjon, de sitting ducks for personfiksering I offentlig administrasjon, personfiksering I domstoladministrasjon, personfiksering I politiet, ikke sant? Og for å få inn rapportene som gjør at vannverket på Romerike ikke kan holde på sånn som det holdt på. Hvis at vi skal unngå det nå som alt blitt interkommunalt. Nå når politikere har blitt daglig ledere for brannstasjoner som halvprivatisert. De har blitt daglig ledere for helseforetak som halvprivatisert. Alt det her. For å få vekk det bambuskreene der, så må vi starte med et folkevalgt verneombud med mindre vi får et totalt flertall på Stortinget. Noe som kanskje litt deran... Ikke denne gangen, kanskje ikke. Kanskje ikke, det spørs hva mange det. Altså, det det 30% hjemmesittere som sitter her, og hvis dere går ut og stemmer alliansen... Det har skjedd sensasjoner før, tenker jeg på det bompartiet nede I Stavanger, Bergen, ja, Brastlandet, var slukt på det på en så kanskje... Hvis men, det stor mobilisering, så blir det
kalas ned på Løvebakken, da blir det opprydding der, altså. Da blir det det. Det skal jeg love dem. Og Lysglimt, din partileder, Lysglimt. Jeg har ikke noen partileder, jeg en fri, selvstendig kandidat. Han ikke min leder, han min samarbeidspartner. Ok, Lysglimt, si likevel i kommentarfeltet at Alliansen det eneste partiet som deltar på Stopp Lockdown-demonstrasjoner. Snart må vi demonstrere for å slippe tvungen vaksinering. Da vil Alliansen være der. Og som jeg forstår det, så Alliansen det eneste partiet som har tatt et klart standpunkt til at nå må vi oppheve det her koronatiltakene og rett og slett gå Texas, som altså Texas har jo åpnet helt opp. Tallene går ned. Og så vidt jeg vet, det noen andre partier som krystallklart går imot den politikken der nå, og som i tillegg har en partileder som på nesten samtlige demonstrasjoner mot lockdown Nei, i Oslo? Nei, de for feig til å gjøre det. De sitter og kanskje ymter frem på litt rande på nettet her og litt rande på nettet der, men nå vet jeg om Vidar Kleppe er leder i Demokraterne, jeg vet Jonas Gahr Støre og Fremskrittspartifolk, jeg savner til og med altså han er liberalistene, vet du, som fra Nord-Trøndelag, han Per Sandberg. Han jo snekker fra Levanger før han ble investor i fiskemæra da, som fiskeriminister, ikke sant? Og nå pubdriver nede i Oslo. Han realkar, jeg vet av henne litt. Til og med han har feiget ut imot det her etablissemanget, men jeg ser på han jo at her brommer det under mosen, og jeg veldig spent på å se hva Per Sandberg kommer med. Brommer under mosen, jeg har aldri hørt det uttrykket. Nei, det var helt vitt. Det alle hans uttrykk. Det oppstår hva det brommer under mosen. Ja, det Det flere som nevner i enkelte sosiale medier, for å bruke det begrepet som jeg ser på en kommentar her og nå, det noen som mener at, at korona er det vel brukt til å utsette valget, eller at det noen sånn spill som dere, men det er vel for det som egentlig foregår er hyperinflasjon, overgang til at krona og euroen, norske krona, svenske krona, danske krona, de skal dø, og da får de vekk alle trygdeforpliktelser, de får vekk arbeidsmiljøloven, så da blir du stående med lua i hånda, sånn som de gjør i Amerika. Jeg arbeid i Amerika, du har ikke lyst til å arbeide for en amerikaner, det skal jeg love deg. Jeg har arbeid for en amerikaner som ikke har arbeidsmiljølov. Hvis kjæringa har heisa rødflagget sitt en dag og han litt småsur for det, så har du sparken. Og du kan ikke gjøre noe med det, da må du bare gå til en annen og finne en jobb, og hvis du vil ha det sånn, da kan du stemme på Jonas Gahr Støre, da kan du stemme på Erna Solberg, da kan du stemme Senterpartiet. Birgitta Solgarvik, hun likte den her. Jeg har ingen partileder, jeg en fri mann med to barn og forgleder lykka, men han Lysglimt kommenterer, og han sier bra, mulig jeg kanskje ikke burde kalles partileder, men kanskje noe sånn som partikoordinator. Hva vil du kalle den da? Han er en fenomenal partikoordinator, ting. Han har en kompetanse som jeg har veldig respekt for Hans-Jørgen, både han jo utdannet innen økonomi, og han har veldig forstand på urban økonomi og handel og alt det der, og den kompetansen, det gjør at han trenger ikke noe titel. Fordi du glemmer at han har en titel når du sitter og snakker med en over kaffen på politisk privat basis, og du begynner å liksom si, ja, men hvordan løser vi økonomien rundt det og det og det, og han er et geni, og da kommer han med, og det er jo, og Hans-Jørgen har jo gjort en kjempe, han er jo en brøytspiss av en annen verden for direkte demokrati i Norge, og det er helt fantastisk at han har gjort det han har gjort, og at han har sluppet ting så fri, at jeg kan sette her på live TV og si, nei, ikke Søren, han er ikke lederen min, han er samarbeidspartneren min. Jeg kjenner rett så likende. Hvordan andre parti kan du gjøre det i, og enda vet at jeg og han er gode venner etterpå, ja, det blir ikke noen eksklusjon fra alliansen av den grunn, liksom. I for seg må følg med. Her er det mulighet til å få en stemme, muligens Lilian igjen, da, som si, sluttet å stemme, da jeg oppdaget at stemmen min gikk til flertallspartiet, hvis de jeg stemte på, ikke kom inn på tinget. Da går stemmen til utjevningsmandatet til dem. Det gjør noe. Vet du dette? Har du en kommentar til dette? Ja, altså det verste du kan gjøre hvis du hater de politikerne som sitter på tinget i dag, det er å ikke stemme. Ikke stemme, ja. Det er å ikke stemme i hele tatt, for da blir du utjevningsstemmekandidat. Da blir du fordelt på, sist nå så ble det KrF, MDG, og du ser jo Bjørka i Oslo, jeg tror ikke Bjørka i Oslo er noe glad for at 30% av folk ikke stemte, altså. Ikke sant? Og ved å ikke stemme,
så bare forandrer du 100% av, la oss si at 30% av Norges befolkning I år også sitter hjem og ikke stemmer. Det som skjer da med de ikke stemmene, eller blanke stemmer, det jo akkurat det samme. Det som skjer med de blanke eller de ikke stemmene, det at de bare forandrer antall stemmer for å utgjøre 100%. Ikke sant? Så hvis du ikke har stemt, og dem som sier at nei, å stemme lovstridig, ja, og ikke stemme dumdristig. Fordi at hvis du ikke stemmer, så stemmer du på Jonas Gahr Støre, da stemmer du på det systemet som I dag. Og hvis du stemmer på meg, da stemmer du på rabalder på tinget. Ikke sant? Så hvis du ikke liker Stortinget, og du egentlig har bestemt deg for at politikere bare tull, ja, da burde du stemme på meg, da. Og et parti jo aldri, for jeg enig med dem. Og et parti jo aldri for lite til å stemme på, for at det jo folket som bestemmer hvor stort partiet Ja, hvis 30%, husk på 30% sitt hjem, hvis de har stemt på alliansen, så har vi, ja, da har vi snudd, da har det kommet så mye løgner opp I lyset, at de har vel sagt opp resten, tenker jeg. Ja, for de tør ikke å stå for det de gjør. De tør ikke å stå for ikkelig. De tør ikke å stå for Agenda 21 når du begynner å spørre dem hvordan I all verden kan du gi fra oss selvråderetten til gull, fisk, landbruk? Hvordan kan du gi Monsanto tilgang på det norske markedet? Hvordan kan du gjøre det her? Bare fordi at du skal ha en internasjonal avtale som innebærer at du får veldig gunstige investeringsinformasjoner. Dette her virker som litt sånn Det litt sånn på kanten det her, at politikere plutselig blir millionære, og ikke på politikerlønna si, men på bedrifter som de investerer I, og de samme bedriftene har fått tilskudd fra Innovasjon Norge, fra distriktenes utbyggingsfond, Vindmølleparken for eksempel. Masse politikere tjener penger på Cayman Island gjennom tredjepartsfirma. På her, ikke sant? Det her vil vi granske, det her vil vi finne ut av. Si meg, har du suttet og påvirket vindmølleparken på Geita, sånn at Geita har fått plenty vindmøller med 35% dekning fra skattebetalerne? Ikke sant, skattebetalerne har dekket opp kanskje 70%. Vi har bygd veier, vi har stengt av veier, vi har laget prakk for folk, ikke sant? For at den her vindmølleparken skal få eksistere. Og så viser det seg at gjennom tredjepart eller tredjeparts forretning, så har du inntekt selv på dette her. Og det der vil ikke vi akseptere I det hele tatt. Du har ikke tida til å være daglig leder I noe investeringsselskap når du ombudsmann for det norske folk. Det norske folk har utfordringer nok. Det krever 100% oppmerksomhet å rydde opp I folk som blind, som ikke får operasjoner, folk som trenger dyre medisiner, som ikke får dem. Ikke sant? Og da kan ikke vi ha sånn dilettanteri som at de tar ut store aksjeutbytter og investerer I bitcoin eller I Cayman Island og sånne ting som det der. Og det her vil... Folkevalgt verneombud vil varsle om det, og vi vil følge opp det. Ja, nettopp. Jeg snakker meg bort her noen gang. Jeg kjent for det. Nå tror jeg beklager. Jeg sa for sendingen at du må bare stoppe meg. Det du som bestemmer. Det du som programleder. Og så prøvde jeg litt tidligere I stedet. Så, vent litt sånn. Vi har en litt sånn trist sak her. Yes. Hans Christian Garder, han kjenner det. Ja. Jeg fikk først en sånn kommentar om at han død. Jeg ser det flere som kommenterer. Jeg går inn på Facebook-profilen hans, og det flere som tagger en, og at de havner inn på deg på grunn av at... Hans Christian Garder. Kalt en konspirasjonsteoretiker. Altså, han er jo en konspirasjonsavslører-geni av dimensjoner. Og Guds fred være med deg. Har du gått videre, så har du endelig funnet den rettferdigheten du ikke fikk I... Norge. Og kondolerer til alle dere som står nær, kondolerer til alle dere, inklusive meg selv, som har ført den, som har ført foredragene hans, som har lest innleggene hans. Jeg har ikke fått noe bekreftelse på at han har gått videre. Det har jeg ikke fått noe bekreftelse på, og jeg vet ikke selv hvordan jeg skal hamle opp med dere på lufta. Jeg blir ordentlig lei meg, for det begynner sånn, å bli mange nå. Ja. Det begynner å bli mange nå, og la meg si det sånn at hvis jeg døde noe med et par tre dager, så da begynner det å bli spesielt. Fordi min religion forbyr celledrap da. Bare så vi har det klart. Ja, og nei, det såpass mye bekreftelser som jeg ser her. Ja, det sorg. Det så mange som til, men det også linket til en adressavisartikkel. Der står koronadødsfall I Gran. De vil jo
uten å forskutere noe som helst, så det... Hva står det? Mannen var ikke testet for korona. Nå tar vi kjempe-live her. Vi, ja, for det rett av oss det, ja. Nei, vi går, det jo... Det jo adressavisen som man skriver her. Her vi skal vi ikke si at det her han, ja, men det mange som linker til det her ja. I din forbindelse. Ja. Hvis det man vet noe, ta og skriv til oss på chatten. Og, ja. Mannen var ikke det som står i artikken her da. Vi sier ikke at det han, men at det en mann i 60-årene fra Gran kommune. Mannen var ikke testet for koronavirus før han døde, men det bekreftet i etterkant at dødsfallet, at han var smittet med viruset. Han kan jo dø på andre måter selv. Ja, nå hørte, jeg nettopp en lege som snakket om det her, at i Russland så har de funnet ut at, at de fleste dør av noen slags blodpropp, da, uavhengig om de har tatt vaksine eller ikke i forbindelse med korona. Jeg vet ikke, jeg sier ikke at korona ikke finnes, folkens. Ja. Influensa forferdelig og støgg, og Stoltenberg bør gå ut og fortelle folk hva de skal ete mens de venter på en godkjent vaksine som noen vil ta ansvar for. Så det må, hvis vi skal ha en helseminister, så må helseministeren ta vare på folks helse. Og folks helse ikke bare politisk korrekt. Folks helse også kosthold, det også diet. Og, altså, nå det jo mye i antivaksinemiljøet, så det mye folk som veldig uforsiktige. Det mye de driter i distanse, klemming, kyssing, ordning og styring og sånn som det der. Så ja, det godt mulig det at en person i vårt miljø har korona, kan vi ha hatt det alle sammen. Og vi skal se på dere til morgen når Anneli skal sende hvert fall. Anneli og Ronny tar ut den gjerne. Jeg synes det lukter litt rart, for det står som det stod i artikkelen her nå. For å ha noe å tease til morgen med, for eksempel, skal vi finne litt rann. Ja. Det står at den ikke var testet før den død, men så dør den, og så finner jeg ut at den var smittet av det. Men det står ikke at den står, dør nei, akkurat, av korona. Det står ikke som dødsårsak. Hvis du får hjerteinfarkt nå, det kan jo folk i våre salgere få. Du blir hintet, så tar de og tester det. Oi, det var for meg... Ja, og det her gikk jo igjen, vet du, fordi at de driver og betaler til fattige land som har folk som dør av korona, så får de per koronadød, så får de støtte fra EU, de får støtte fra FN, de får støtte fra de her forskjellige organisasjonene, så hvis, at, så hvis det en i Hellas, eller en i vår utskremte spesialist Spiros fra Hellas, han jo nede der nå, og han kunne jo rapportere om det, at de kalt alt for korona, fordi at da fikk de peng fra sentralt. Fordi en pasient som dør av blodpropp, han får dem ikke peng for, men en pasient som dør av, hvis det står korona i papirene, så får de betalt. Så det en slags bestikkelt fra provaksine, og det, vaksinen i seg selv er ikke målet. Det digitale, skippen, vaksinepasset, det det som målet, folkens. Og det eneste som var ærlig om det, var jo hun MDG-dama da. Hun jo sprøytegal, sånn som Alliansen ser politikk da. Politisk sprøytegal, om det kan være sånn, lov å si. Sånn som Alliansen definerer gal, ja. Så er han nok galt. Ja, politisk galskap, det representerer det si. Hun. Ja, jeg kjenner jo ikke hun. Nei. Så det kan jo hende at hun veldig trivelig. Hun har aldri svart på noen av brevene jeg har skrevet til hun. Veldig bli i hvert fall. Det har heller ikke rødt, men det jeg hadde lyst til å si om hun da. Hun lever Agenda 21 etter boka. Hun kapper ned trær, lager røde sykkelfortau, fordi FN har vedtatt at sånn skal det være i fremtiden. Og det følger hun slavisk. Så sånn sett så er hun, så er de ganske, selv om det er kadaverdisciplin det de kjører, så det egentlig mer ærlig enn Arbeiderpartiet, Senterpartiet og sånn. Fordi de vedtar det i små dråper, mens hun bare peiser på. Hun bare kjører full gass Agenda 21, og der står det røde sykkelbaner i Oslobygda, akkurat her, jeg driter ikke hva folk sier. Jeg følger Agenda 21 slavisk. De sa det jo en gang på Dagsnytt 18 også, og da ble det jo feidet ned, og etter det hørte de nevnt det. Men da sa de jo det at vi er for Agenda 21, og vi er for herre, men det var jo to år før de hadde lov til å begynne å snakke om det. Så de vet det, alle de politikerne her. Og det ønsker jeg i valgkampen her nå. Spør politikeren din hva han synes om arbeidet i IKLI. Og gå til kommunen din og si det ikke arbeidet. Hva er dere holdt på med for tiden? For de har opplysningsplikt når dere spør, men de har ikke informasjonsplikt. Det ønsker Alliansen å gjøre noe med. Politikere skal ha informasjonsplikt. De skal ikke ha opplysningsplikt. For det er opplysningsplikt, det er forutsett at du vet hva du skal spørre om. Mm. Og det er ikke nødvendigvis en hele fulle sannhet.
Så därför måste de ha upplysningsplikt som politiker. Du ska inte ha informations alltså du ska ha informationsplikt som politiker. Du måste informera, du har plikt att informera folket om vad folket får trødd nedover ørene sine. Og, jeg ser bare at det mye kommentarer rundt med en garder, da, det som jeg tar kjennere. Uansett, så, vi, så, som en fin overgang, så sier du at du arg, i hvert fall du, når du går inn på vei inn i Stortinget som en argmann. Kjenner litt arg ultimaturlig din slenge, kan du gjøre det? Ja. Får vi puste litt? Får du puste litt? Ja, jeg må det. Akkurat der igjen tilbake igjen. Han selveste Bjørn Inge Johansen har vært mye fine kommentarer. Vi skal begynne å avslutte snart da. Har vi vært gjennom punktene våre forresten? Neida, vi har flakka litt rundt dem da. Vi har mye politisk på tapetet som vi skal komme til I senere ganger, senere show hvis jeg får komme tilbake. Og jeg synes her en kjempebra mulighet for oss politikere da, at alternativ media har åpnet døren til meg sånn som her fordi jeg har jo skrevet utallige leserinnlegg og sånn opp gjennom tida og hverken som demokrat eller som allianserepresentant så har jeg noen gang fått inn innleggene før etter valget og det gjør det litt trist men jeg har et stort politisk program det kommer på Facebook da blant annet så vil det komme, jeg vil snakke om hvordan jeg ønsker å flytte pengene fra de rikes Tesla
og over til solcellepanel for Jørgen Hattemaker. Jeg ønsker å snakke mer om det her folkevalgte verneombudet. Jeg ønsker å snakke mer om økonomien på et senere tidspunkt. Og det alliansen har som økonomisk alternativ til de her papirpengene med rente som vi har bare trykt opp alt for mye av, som gjør at vi havner I en hyperinflasjon, og hva vi vil gjøre for å berge de svake og de undertrykte hvis det skjer. Jeg skal snakke, senere skal jeg også snakke mer om det her som går med hjemmesitterkonsekvensen. Men i bunn og grunn så har vi en politisk plattform her I Trøndelag, og den politiske plattformen den kommer vi med, og jeg håper at flere politikere har hørt på I dag. Partiet De Kristne har jeg litt tru på, jeg har litt trua på det her til han fra Levanger, Sandberg, Per Sandberg. Han det liberalistene. Ja, og så det et interessant parti. Du må ta for mye trua på de andre nå. Nei, jeg har ikke, jeg har bare trua på at vi får rett debatt, så vi får en åpen debatt. Den gir oss informasjon, og det gir mennesket frihet. Jeg har ikke noe skjul. Dere ikke nødt til å stemme på meg. Det som viktig jo at den politikeren kommer med samme garantien som jeg kommer med. Mm. Jeg garanterer at jeg vil leve informasjonsplikten. Jeg garanterer at jeg vil være en ombudsmann for det norske folk. Jeg garanterer at med meg på tinget, så vil det bli Norges lover, landets lov, og ikke vannets lov, som målet. Og jeg vil garantere at syke og svake folk vil bli prioritert før arbeidssøknader til EU I form av store overføringer til masse rart som Norge betaler for, som vi ikke trenger å betale for. En annen ting, jeg en garantist for at vi aldri mer kommer til å gå til krig mot sånne som Libya og sånt som det Det en garantist for. Jeg en antikrigsmaskineri. Jeg mener at vi må hjelpe folk. Vi skal ikke bombe folk, fordi at det politisk korrekt å bombe dem. Og hvis at krigen mot Libya hadde vært politisk korrekt, burde ikke de samme folkene da gå til krig mot Burma nå? Hallo? Hør ni økorna? Og det masse politikk. Jeg mener at et times program der vi har åpnet det, I hvert fall gitt våre konkurrenter en mulighet til å svare på en del ting. Svar meg på landets lov og vannets lov. Svar meg på hvordan I praksis dere antiglobalister. Ikke bare si dere antiglobalister, men forklar meg hva det innebærer. Ikke sant? Jeg har gitt dere en mulighet til å være like ærlig som meg, like redelig som meg, stekke frem høyet like mye som meg. Men mange av dere vet jo hvor politisk forfullt jeg på grunn av min ærlighet. Mange av dem I demokraterne, mange av dem I liberalistene, mange I FRP. Mange I FRP står jo faktisk bak det. Det som spennende etter hvert nå, for at vi skal snakke med flere I alliansen, ja. Det såpass nytt og spennende å følge med. Vi har snakket med deg, og det flere andre som står på lista her gjennom tida. Her direkte folkedemokrati. Ja, akkurat. Og det som så kult at folk vil få se at det så utrolig forskjellige folk. Det så ekte, oppriktige folk som ikke har smisket seg inn etter et partiprogram, eller det folk som og det vil være veldig spennende. Og så tillegg, så vet jo at du skal jo dra omkring litt omkring I Trøndelag og treffe folk og ha noe stand eller noe sånne ting. Ja, det da vil jo vi dukke opp og se hvordan det går, ta med kamera og prate Jeg kommer til å reise rundt, det litt avhengig av hvor mye økonomi jeg har, men jeg kommer til å reise rundt i hvert fall I Trøndelag, der jeg stiller til valg, og de små plassene som blir ignorert av globalistene og sentraliseringspartiene, sånne sentraliseringspartier som Senterpartiet, De gidder jo ikke å følge med ut. Så jeg kommer til å bli rundt omkring ifra jeg har startet valgkampen her og nå. Jeg tilgjengelig på Facebook. Spørsmål, alt mulig. Og hvis at folk liker det jeg holder på med, så går det an å støtte meg på Vips og sånne ting. Og får jeg råd, så færer jeg hele landet. Og hittil så har jeg råd til å færre litt rundt I Trøndelag og sånne der. Sånn. Og det kommer jeg til å gjøre I hver by og bygd. Jeg kommer til å reise meg opp og spørre Hvor trykker skoen han? Det avfolking her? Det internasjonale selskap som tar over fjellene for å produsere ineffektiv strøm med vindmøller her? Ikke sant? Hva kan vi gjøre når vi havner på tinget? Finn gode løsninger, for løsningene ligger I partipolitikk. Løsningene ligger I at representantene på Stortinget lytter til folket, fordi fiskere vet hva som best for fiske. Mm. Ikke sant? Rørleggere vet hva som best røren. Dem skal vi snakke med. Vi tar og ja.
bare si til slutt, vi morgen så kjører vi sending, vanlig, vi kjører helgesendinger, vanlig morgen, alternativ, fredag blir det da, for at jeg jobber lørdag, og da går ikke. Og hvis dere ser det kanskje, jeg skal få vise det frem og ta mer med samme slengen med samme vi nå, hvis dere vil støtte alternativ media, så gjør det på VIPs-nummer 55 43 81, eller kontonummer 1440 46 42 384 så får vi nå litt sånn bensin og sånne ting når vi skal feire og forfylle Bjørn Inge litt I sommer, kanskje kjøpe oss I puls og Ja, ikke sant? Og det viktig at vi støtter alternativ media for det her den eneste kanalen vi får lov til å komme ut med fri tale Altså, jeg får ikke lov til å være med på NRK fordi jeg kan være en broken arrow som sier ting som ikke skal ut I offentligheten ennå. Det har jeg fått klar beskjed om. Jeg får ikke leserinnlegg inn I avisa ST. Jeg får ikke leserinnlegg inn I adressavisa. Hvis de intervjuer meg, så vil de vite om jeg fascist eller nazist. Og det langt ifra. Jeg blir liksom aldri ferdig med å svare på det der. Nei, blir aldri ferdig med det. Ennå de vet det. De kjenner dere kjenner meg jo. Vi vet jo av erfaring med, vi jo. Jeg har vokst opp med ansvarlig redaktør I avisa Sør-Trøndelag, ikke sant? Men de skal bort på det her politisk korrekte rasismen da. Det som jeg sier når det jo det Anneli helt på hele tiden blir konfrontert med så vi sier jo bare se alle sendingene våre, de ligger I arkivet og døm selv det for det nesten som en sånn supersjalu ektefelle det som liksom spør har det vært ute og kommer så det ikke vilt så svar, kommer aldri til å bli ferdig å spørre om det, og det en del av alliansen sin bane å spørre om pressen søk opp Bjørn Inge Johansen på YouTube, Bjørn Inge Johansen, og så se de filmene jeg har lagt ut, så skal du få høre at jeg langt ifra rasist, langt ifra fascist, og langt ifra nazist. Så, og det, du finner ingenting på, som jeg har lagt ut I mitt navn, som gir deg grunnlag for å kalle meg det, så slutt å kalle meg det. Jeg har ikke argument. Så da ses vi I morgen klokka 7. Hei da. Hei også. Vill du ha en tuff tredimensionell lampa som passar just ditt hem? På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som är designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ge bort den I present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu.